ekte sommerfølelse for oss, det er å være mye ute, leke, bade og kose. Familie og venner. Sommer, det er når du kan sitte ute om kvelden. Gjerne så sent at du kan begynne å ha på stearinlys og sånn på ute. Det er sommer. Ekte sommerfølelse blir vel å sitte på stranda og ta en is og bade? Ja, det vil vel bli mye av det samme, faktisk. Ja. Ja. Sandwich. Precis, ja. Det blir ofte en sånn 12-pack. Ja. Ja, ekte sommerfølelse for meg det er at det er varmt. Gå på kjøpesenteret, ta seg en brus, kjøpe en kopp kaffe og en kakestykke. Det er ok. Når du går tur en eftermiddag nede ved havet, hvor det lukter tang og tare, og ja, det er sommer for meg. Så jeg ønsker alle god sommer, for dette her er kofte. God sommer!